Telemark. Jeg har kjørt Telemark helt siden jeg var en bitte liten fjott, og jeg trives utrolig masse på Telemark-ski. Det er en utrolig frihet å ha løs hæl. Vi gikk oppå, helt oppå den toppen. Til slutt var vi oppå toppen. Da vi kom ned, så fikk jeg melding på mobilen, welcome to Italy. Så vi har vært i Italia i dag. Hva bruker du bare den der, er det bare å dra den helt opp? Og på den malen så fester den med klype sånn. Det er viktig å støtte den godt imot skia, så vi har ordentlig hold imot. Nå skal jeg ha på teppe. Ja! Parken da, ferdig med tapping og lining og double cork og det der. Slakkeren på hotellet. You ain't been in my life, I've been traveling. Came back again. A little like what's happening. I like to sit in the back, and then I laugh with friends. Jeg er tilbake i Hinterdok som trener. Det er en ny rolle for meg, som jeg synes er overraskende og morsomt faktisk. Inspirerende å få lov til å jobbe med en så bra gjeng.